I dag så er det bryllupfest, for nå har mammaen min fått lurt den gamle Henry til å viske evig din. Nå skal den rusle hånd i hånd på livets landevei. Han i gule tøfler, hun med hatten sin på snei. Men først så skal de feires her med taler og med sang. Så venter brudesuiten og en himmelseng på grang. Og når mamma svinser rundt i babydålen sin, da håper jeg for Henrys skyld at kjærlighet gjør blind. Skulle ønske det var flere vers i den sangen der. Ja. Men det er helt utrolig. Men hjertelig velkommen til Bjerkeveien 12, sesong 8, episode 12. Alle levde lykkelig, del 2, med E ved målstreken. Nå er det liksom skjermøretappen denne episoden her. Kjenner du tårene komme? Ja, man, det er litt sånn smått emosjonelt. Det er litt samme måten følelsen med How I Met Your Podcast. Ja. Det var litt sånn samme følelsen. Du hadde holdt på med det fra 2019 til 2022? Ja. Nei, men... 2018 var det vel? Fra 2018 til 2022? Ja, og vi har holdt på i litt over 2 år. Ja. Og det... Nei, vet du hva? La oss bare gå gjennom episoden, så kan vi heller mimre etterpå. Ja. Jeg tror det er det lureste vi gjør. Carl leser avisen ved frokostbordet. Nils kommer inn, og Carl spør hvordan det går med den vordende fader. Nils skjønner ikke helt hva han mener med det. Carl mener at Nils skal følge ungen på skolen, ta han med seg inn, gi eplet til læreren, og sitte der med han i 9 år. Og her har jeg en liten fun fact, er at jeg har tenkt det før var det 9 års pålagt skolegang, og nå er det faktisk 10. Ja. Det er litt sykt. Det er sykt, det. Og... Nå så blir det enda mer. Ja, nei, faen får kjøpe det, stakkars barn. Og Elna vil at de skal holde bryllupet ASAP. Nils spør om hva han skal kalle Henry etter bryllupet. Henry? Eller pappa? Ja, Henry kommer ned... Stepappa? Og han står til stefær. Stefær. Henry kommer ned og vil ha kaffe. Han vil at Nils skal gi den til han. Sånn skal det låte. Jeg kan ikke få dra unger som ikke hører på faren sin. Og det er en veldig fin replikk. Mm. Og det er liksom bare for... Wow! Det er liksom wow-replikk. Ja. Mic drop. Senere hviler Carl på sofaen. Målfrid stresser fordi hun er forsinket på jobben. Når hun hører at han har fri i dag, beordrer hun han til å shine huset, siden de skal ha bryllup der på lørdagen. Elna kommer og vil snakke med dem om bryllupet. Hun skal ut og handle og tar dem med hit. Carl forteller at Henry hadde utrykningslag i går, og Elna synes det er gøy, og forteller at det samme hadde faren til Nils. Han hadde det i 3 uker. Henry kommer ned og er fyllesyk som bare det. Elna går for å kjøpe en ting til festen. Hun sier at presten lover en stilig seremoni, og at hun og Henry, at Henry kan glede seg til han ser kjolen. For hun har også bestilt brudesuiten på Grand. Henry og Carl legger seg på hver sin sofa i stedet for å shine huset. Elna drar og kjøper papptallerkener, servietter, kopper, plastbestikk og hele pakka for en hel bataljon. Og den butikken satt og lurer på om det er barnebursdag. Men når han får høre at det er bryllup, så stusser han på at hun vil bruke papptallerkener i bryllupet. Ja, det skal jeg fortelle deg. At på bryllupet mitt så skal ikke jeg stå på kjøkken og vaske opp. Fordi vi pleier i hvert fall ikke å ha kjøkkenpersonal på bryllupet. Nei. Gjengen, ja minus Nils, snakker om hvor gal Elna var som kjøpte så mye engangs bruksmateriale. Hun er og leverer tilbake alt hun kjøpte. Målfrid sier at hun vil gjøre som en hun jobber med.
og det er å dra til Afrika og være sykepleier der. Henry sier at han blir gjerne med, men da må de dra før lørdag. Og Elna kommer tilbake og sier at nå er alt levert inn igjen. Målfrid og Trine lover at de skal ha huset vasket i morgen. Elna vil snakke med Henry om en utrolig nyhet. Og han håper at bryllupet er utsatt. Er bryllupet utsatt? Men det er det ikke. Hun har nemlig fått et brev. Det er arven etter tante Lillemor. Hun har arvet et hus i Spania. Og sier at de kan bo der store deler av året. Og nå vil Henry bli. Elna, skal vi gifte oss? Og der er plutselig helt greit. Han er litt sånn, ja, gullgraver. Neste dag dikter Nils på det som skal bli forløpende til bryllupssangen vi sang. I dag så er det bryllupsfest, taram, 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 tisus og dus, så kan Henry taram, taram, en kjempebolle. Nei. Ja. Og her, før så trodde, når jeg var liten, så trodde jeg at det er en kjempebollebrus, trodde jeg at han skulle synge. Ja, men så, det er jo bollemus. Ja, men jeg visste ikke hva det var på den tiden. Nei. Nei, nei, nei. Nei, nei, nei. Ja. Det går sånn halvveis. Carl kommer inn og henter kaffe. Nils forteller hva han gjør, og Carl ber Nils ikke dikte for høyt. Hva sa du? Dikte du? Nei, ikke helt. Han skal lese avisen i Freistuen. Nils blandet to tekster og sangen er ferdig, sangen som vi sang i starten av episoden. Senere hjelper Carl Nils med slipset på en brutal måte, og Carl spør om hvor det blir av dem. Ned kommer Henry i stilig dress, og enda kommer ned i hvit brudekjole, og Nils vet ikke helt hva han skal synes. I kirken vier presten dem. Yes. Her får vi høre deres fulle navn. Henry Rasmus Pettersen. Og Elna Dorothea Isabella Braknerud Svensen. Ja, men det... Heter du alt det? Jeg håper jeg bare skulle si det her, men ja, nei da. Men det er Rakkelrud, ikke Braknerud. Men det er veldig lett å være feil. Jeg måtte gå på nettet for å sjekke akkurat det mellomnavnet. Mm. De andre husker deg. Men de gir hverandre sitt ja, og Målfrid griner en skvett. De går ut av kirken i en fin blanding av brudevalsen til Wagner og mot i brøstetime. Utenfor kirken kaster folk ris på dem og synger «Lenge leve de må». Før de sykler av gårde. Henry sykler og Elna sitter på stanga. I Bjerkeveien feirer de bryllupet. Nils synger sangen sin til latter og klapp. Elna holder en tale. Siden hun og Henry flytter til Spania, vil hun gi leiligheten sin til de unge, og Carl vil også holde en liten tale. Han sier at gaven fra ham og Målfrid blir flybilletter tur-retur Spania og Norge, så de kan komme på besøk. Henry takker for nok, for nok et fantastisk bryllup. Henry takker for et fantastisk bryllup. Han vil ta med Elna ned på Grang. Henry blunker til oss her hjemme og sier vi skal stole på en farfar. Før etter rulleteksten ser vi publikum reise seg. Tore Ryen kommer inn. Det blir fotografering. Og serien, ja, den slutter med at Elna sykler av gårde med Henry på stanga. Jeg digger at vi får på en måte sett hele, liksom. Vi får på en måte sett liksom rappen. Mm-hmm. Og det er veldig glad for at de tar. Siden det, ja, føler jeg ikke er så normalt heller. At de bare tar med... De gjorde vel ikke det i Big Bang Theory eller Friends, liksom, at it's a rap, og bare liksom... Boom, ferdig. Og bare få sett studio, bare... Så har jeg en liten fun fact. Den butikken han satte spilles av vår alles kjære Trond Teigen, som har spilt lege og andre ting i serien. Ikke jeg, Aladdin og Pokémon Norge. Jep. Og... Ja, nå er vi ganske nærme mål. Skal vi bare ta... Nei, vet du hva? Jeg synes vi skal drøye litt. Jeg synes nesten at vi fortjener å mimre litt. Det har jo vært to fartsfylte år med noen pauser her og der, dog. Men det siste var da året, ja, har jo gått i ett uten noe pause. Og det er ganske vilt. Det er ganske vilt. Det er den siste sesongen nå var tre ganger i uka, men det er nok ingen, eller så å si ingen andre podcaster
i Norge som har hatt to podcaster hver eneste uke i såpass lenge tid. Ja. Og så, før vi tar skårene, så vil jeg bare si at jeg har jo holdt litt telling. Jeg har telt seriens ho-ho, seriens bamseklemmer, og hvor mange episoder som egentlig starter på kjøkkenet. For å starte med kjøkkenet, der er det 88 av 141/142 episoder som starter på kjøkkenet. Oh, wow. Seriens totale bamseklemmer, det er da 7. Og ho-ho, det bare meg, er 14 fra Elna og 1 fra Nils som Elna. Mm-hmm. Og vi kan jo også da egentlig si 16 hvis vi teller med fru Steinem. Ja. Ho-ho, det er bare meg. Så, ja, det sa Hitler også når han gikk inn i Polen. Så vi kan da si 14 fra Elna, 1 fra Nils og 1 fra fru Steinem. Ja, ja. Og så har man jo ugla, ho, Elna. Ja. Og, ja. Hvor mange bamseklemmer var det nå igjen? 7. Ja, så var det ikke så mange, men var litt. Ja. Det tok jo veldig til av de tingene som er mest ikonisk. Ja, nettopp. Men hvis man skulle... En annen ting er at man burde telt ganger Karl hisser seg opp. Siden han hopper ikke så veldig ofte. Nei. Det er jo en 3-4 ganger eller noe sånt. Ja, så... Men at han hisser seg opp. Ja. Det kunne jo vært nesten hver episode. Ja, nesten. Så det hadde vært en ting å telle av det. Uff, men... Hvis du har noen sånn statistikk på hvor mange ganger Henry sover med avis over ansiktet, eller ja, hvor mange ganger de nevner de gule tøflene, hva som helst type statistikk, hvis du bare finner ut at dette her skal jeg telle, bare send det inn til oss på Bjerkeveien, alfakrøllnordremedia.no, for det er vi veldig interessert i å høre, og da kan det komme plutselig en bonusepisode. Yes, og en liten premie hvis du teller absolutt alt. Ja, alle mulige slags ting. Alt mulig noe ting. Hvor mange likører, hvor mange ho-ho, hvor mange bamseklemmer, hvor mange hoppinger, hvor mange ganger Trond Teigen dukker opp, hvor mange ganger, what the fuck ever. Ja, hvis du bare gir en svært regnark, da hadde du gjort en skikkelig grunn til å få tjene en premie. Og med det så kan vi gi våre to siste seimen. Ja, til nå var det tynt oppi her. Ja. Nå må vi velge seimen med omhu, sånn sett. Og jeg gir da min til Elna. Nei, men det får du ikke lov til, for det gjør jeg god. Oi, dobbelt Elna. Mm-hmm. Og da, før vi tar skål, så kan vi jo spørre hvem som vant denne sesongen for deg og meg. For deg, så var det Elna. Oi. Jeg har vært glad i Elna denne sesongen. Jep. Og jeg har vært glad i Carl, for det var Carl som vant min sesong. Ok, ok, ok. Og da, det er hans første sesong, og så altså det, ja. Og da lurer jeg på, hvem vant seriens totale seiermann, nemlig gullseiermannen? Ja, den høres ikke så veldig god ut, men den er jo gull. Men vi har samme gullseiermann. Oi, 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 og det er da... Siden begge oss to hadde en del seimen på både Nils og på Henry. Ja, og det og blir... Seriens gullseimann er Nils Svensen. Og det er veldig kult at vi hadde den samme, siden du har på en måte en som basically har vunnet. Det er Nils som har vunnet, siden det er vi faktisk enige om. Ja. Vi har ikke diskutert om det eller noe som er sånn. Vi har bare gitt ut. Og det er en god måte å gjøre det på, føler jeg, siden da liksom... Ja. Da vil de som er aller best, de vil... stikker seg ut på den måten. Så gratulerer, Nils. Kos deg med gullseiermannen. Ikke tygg den. Den skal trones på. Yes, og med det kan vi gi den siste scoren denne sesongen, og vi kan vel egentlig bare si den på litt, kan vi ikke det? 10! Oi, oi, oi. Og med det så gjør det at sesongens totale score ender på. For å si sånn, det gikk ifra 9 nå i sted, siden han var på 9 blank nå i sted. Og den gikk opp til 9,08. Wow. Og med det så kan vi også da avsløre hva er da seriens totale score? Seriens totale score er jo da på 8,69.
89 og 2,69, og det vil da si at IMDb's score er på 6,4 av 10, mens vår da er på 8,69 av 10. Jep, men når det er en av våre favorittserier og sånt, så... Ja, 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 ja. Så er det fortjent. Det er veldig fortjent. Og da kan vi jo også da si at sesongen som vant da, på en måte gullsesongen, var jo da sesong 7. Med 9,16. Mm-hmm. Mens sesong 6 og 5 hadde identisk score. Og det er også helt sjukt, egentlig. 9,153. Og her er liksom veldig forskjellig type måte man har gitt ut karakterer på. Men det er bare blitt den samme summen, delt på den samme summen episoder. Og da blir det sånn. Og nå må jeg se om jeg finner ut av den sesongen som skårer aller lavest, det var sesong 2 med 7,4. Og så sesong 3 hadde 7,7. Og så, her er det som vi hadde gjort som at sesong 1 hadde slått ut sesong 4 om du hadde kastet gullbananen. Ja, og det er sånn... Det er lilla siden sesong 1 hadde 8,38, ja. Mens sesong 4 hadde 8,4. Og hvis man hadde tatt en gullbanan, så hadde det blitt 8,4 et eller annet. Jeg vil bare spørre, kan ikke vi bare endre litt på den regelen nå som vi er ferdige med serien? Kan vi da få lov til å gi gullbananen min i sesong 1? At jeg kan få lov til å gi den? Ja, det synes jeg at det skal være greit. Tusen takk. Da gir jeg den gullbananen til kryss på linjen. Og det vil si da at sesong 1 vil da akkurat dunke ut med 0,06. Oi. Vil den dunke ut sesong 4. Så her, dette her er sykt altså. Det er helt sykt. Det er helt sykt. Så da, tusen takk at jeg fikk lov til å gi gullbananen likevel, nå som vi er ferdige med serien. Ja. Og med det så har vi tatt alle regnestykker, alle segmen, all statistikk, alle episoder, og kan egentlig si oss ferdig. Ja, da må vi jo takke for at dere tok og fulgte med oss på denne her reisen. Ja. Det har vært en opplevelse. Det har det, og tusen takk for de som har sendt inn meldinger på Instagram og alle andre steder. Ja. Og igjen, har dere noen fun facts, et eller annet ting som dere vil ha i en spesial episode, så send det til oss på bjerkeveien@nordremera.no. Ja, for da kan det komme opp på en bonusepisode. Men i alle fall, per nå, så... Takk for oss, og logge av. Farvel.